Velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Jeg tenkte at jeg skulle ha en update av hvordan bulken har gått, for jeg har jo ikke lagt ut så veldig mye. Men jeg skulle faktisk lage en gymvlog her for to dager siden, men endte med å glemme SD-kortet hjemme til kamera, så jeg fikk faktisk ikke filmet noe særlig. Men jeg filmet noen klipp på telefonen, så da blir hele videoen litt annerledes. Dere får se litt klipp, og så får dere litt informasjon da. Men så startet jeg med en såkalt limbulk tilbake for 12 uker siden, altså 3 måneder siden. Det har gått sinnssykt fort. Og jeg har siden den gang tracket alle treningsøktene mine. Jeg har ikke tracket vekta så mye frem og tilbake. Jeg vet faktisk ikke 110% hva jeg veier nå, men jeg var en tur til legen for å få utvidet sjømannshelsetesten og veide meg der med litt klær på. Så jeg har sånn cirka vekt. Ja, hvis jeg tar vekk 300 gram eller en halv kilo eller noe sånt, så er vi cirka på hva jeg veier da. Men jeg startet jo i hvert fall min limbulk med å veie 70,70 kilo. Planen var å gå opp sånn cirka 1 kilo i måneden, maks 2 kilo, fordi det er jo veldig begrenset hva vi bygger av muskulatur i løpet av så kort tid. Det var sånn maks 6 kilo på 3 måneder. Men jeg gikk fra å veie 70,70 til å veie 74 hos sjømannslegen og veide meg der, så jeg har gått opp sånn cirka 3 kilo da, har jeg gått opp. Så fornøyd med det. Så jeg har tatt veldig mange bilder, og jeg har dokumentert veldig mye, og det ligger veldig mye ute på Instagram også, så følg meg gjerne på Instagram hvis dere ønsker å følge med videre. Jeg legger også ut litt treningsinnhold på TikTok, men det kommer også mer treningsinnhold her også etter hvert da. I dette tilfellet så var det uke 1, dag 3 jeg vlogget egentlig fra. Så hvis man går helt tilbake dit, så er det 21. august jeg hadde uke 1, dag 3. Nå er vi faktisk på 26. november. 23. november var det faktisk når jeg var på gymmen, så var det nesten spesifikt 3 måneder etterpå også. Jeg varmer jo alltid opp først, så det er jo det første jeg gjør. Så gikk vi over til sittende roing, og der startet jeg med 30 kilo som oppvarming i august. Og så gikk jeg over til 35 kilo som en del av settet da. Ja, det er veldig få øvelser, men det er ganske mye sett på det programmet her, og jeg er veldig fornøyd med det. Nå så gjorde jeg akkurat det samme, varme opp med 30 kilo, men jeg ligger på 45 kilo nå da, og jeg sitter med roing. By the way, så tror jeg det handler veldig mye om at jeg også tør å teste litt flere vekter, og er ikke noe redd for å feile. Det har jeg vært litt tidligere, jeg har vært litt sånn, er jeg komfortabel med denne vekten, så har jeg liksom holdt meg til vekten, jeg har ikke prøvd å øke. Etter det så var det lat pulldown. Verste øvelsen, for jeg har alltid følt at jeg aldri får connection med latsa i det hele tatt. Jeg sliter som søren med det, men det er vist ikke noe unormalt å slite med det. Jeg har kjørt 5 set med 25 kilo og 10 reps på alle i august. Så nå kjørte jeg 5 set, 40 kilo og 10 rep. Og det gikk faktisk lekende lett. Det var nesten litt sånn at jeg vurderte å øke enda mer. Og da kjente jeg det faktisk i latsa, og jeg var støl dagen etterpå, så aner ikke. Neste øvelse er dumbbell benkpress, og det er en av de øvelsene jeg har på en måte utfordret meg mest i. Det er den øvelsen jeg har alltid ønsket å se en øking i. Der har jeg 25 kilo totalt, 12,5 kilo per arm startet jeg med, 10 reps ganger 3, altså 3 set. Og nå skal dere høre, for det her er sykt gøy, for jeg har hatt et mål om å klare 40 kilo totalt, altså 20 per arm, innen mars neste år, altså innen vi begynner på cutten. Og det har jeg faktisk klart! Så den økta jeg hadde der, så klarte jeg 2 reps med 20 kilo. Litt dårlig utfølelse, for det var ganske tungt. Men det har jeg aldri klart før. Og det har jeg prøvd på flere ganger, og det har alltid vært for tungt for meg. Nå klarte jeg det faktisk. Så i mine øyne så er det helt sykt at jeg i det hele tatt klarte det. Men der har jeg gått fra 12,5 per arm til 17,5 per arm. Men det er klart det er 8-8-7, så jeg kjørte ikke 10-10 og 10. Men det er viktig å presse seg litt. Jeg er veldig, veldig fornøyd med den økingen. Og det er vel brystet jeg faktisk merker det mest i nå, at jeg har blitt sterkest i. Jeg har også sett at det har blitt mye mer markert. Så er det shoulder press-maskinen. Der vet jeg at jeg hadde 5 kilo per side. Og jeg kjører 4 set. Så der hadde jeg altså 10 kilo totalt, selv om jeg har skrevet 5. Og nå lå jeg på totalt 12,5 kilo. Det vil si jeg gikk fra 10 kilo til 12,5 kilo. Og der har jeg kjørt til failure, altså 12, 10, 9 og 11. Mellom 9 og 11 der så hadde jeg en lang pause, for jeg satt i telefonen og snakket med en venninne som hadde behov for å snakke litt. Jeg tror egentlig jeg kunne økt litt mer i skulderpress når jeg ser på hvor mange rep jeg har tatt. Fordi den har jo sånn 1,5 eller 1,25 kilos vekter der også. Men jeg har ikke prøvd. Det finner vi ut av til neste gang uansett. De to siste øvelsene, hammer curl og triceps dip.
med stang. Hammer curl så hadde jeg 6 kilo, og der var det til failure, så der ser du at jeg har kjørt 21 rep. Triceps er vel også en ting jeg har økt ekstremt mye i, som er liksom overraskende mye. Men der har jeg gått fra 12 til 5 kilo til 7,5 kilo igjen. Der har jeg sikkert prøvd meg frem, og så vært til failure. Og nå så kjørte jeg 10 kilo. Ikke noe problem i det helt tatt. Og triceps stang har jeg gått fra 15 til 17,5. Altså 10 kilo økning, men jeg merker det i triceps er veldig godt. Jeg er jo aldri helt sikker på om jeg gjør alle øvelsene riktig, men jeg har sett mye på TikTok, veldig mye på TikTok. Jeg har sikkert brukt over 10 timer totalt på å liksom finne øvelsene, se hvordan det utføres og lignende. Så jeg er i hvert fall veldig fornøyd med hvordan ting er nå da. Triceps og armene får jo egentlig kjørt seg nesten hele tiden når man er på gymmen. Man løfter jo det ene og det andre og skal flytte hit og dit og ja. Men det var i hvert fall en liten update på bulken. Mat går greit. Jeg har ikke akkurat vært så veldig flink med å spise mye ren mat, så jeg har tatt meg litt i det at det blir litt sånn, ok, hvis jeg har igjen 500 kalorier på dagens mål, og så har jeg nådd alle proteinene mine, så kan jeg fort være sånn som bare, sjokolade, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg er veldig fornøyd og glad og gleder meg til å fortsette med treninga. Jeg skal holde på med bulk hvertfall frem til mars, før vi skal prøve oss på en cut mot sommeren, så jeg er veldig spent sånn hvordan fysikken blir. Jeg er litt redd for at jeg fucker det til og ender med å liksom ødelegge alt for meg selv, men jeg har troa. Jeg trives veldig med treningsprogrammet, veldig fornøyd med det, jeg trener 4 ganger i uka og alt. Så det var i hvert fall dagens video, dere. Og neste video nå kommer nok 1. desember, og da kommer det video hver dag i hele desember. Vlogs, matvideoer, everything. Så tusen hjertelig takk for at dere så på dagens video. Vi snakket snart igjennom ikke alt for lenge. Er det noe annet dere ønsker å se, så kommenter det gjerne. Så får dere kose dere videre. Nå drar jeg til Polen, så kommer det nok en liten vlogg derfra også. Ha det godt. Fy faen! Nå banket det noen på vinduet, jeg skal... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Hvordan at du var inne om det, håper jeg... Skål da! Dere? Kan du spørre hvor ung du er? Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung, da. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DIKK! Går med øya lukka, sånn. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta av trynet.